Altså, ongen homoseksueller. Ongen homoseksueller. Jeg sier at ongen homoseksueller. Ongen samkyndur. Det ikke til. Det hever ongen gilde. Det hever ongen bøynund seg. Ongen bøynund seg. Det er ongen sannløg uthøy. Sannløgjen at du føddur kalkin eller kvenkin. God skapte deg kall og kallinnu. Han skapar deg kall og kallinnu. Ja. Han skapte bara tvei kyn. Og det bara tvei slø av kromosomen til. XY kalkin, XX kvenkin. Og alt som født hava annakvørst. Du hever annakvørst. Og du føddur som dronjabad, så kanst du faktisk teka og teka en prøve av kjøtten og der. Hver som helst, luttluta. Legg det under sjøvneiko, forstørre det 5.000 feril til et eller annet, og hikken ui et eller annet DNA her, kan det her, hva er det her? Vi har funnet her, vi anker innbrott inn her, og vi kunne finne det av, hva det er, hva det er for et folk. Vi finner ho og sånn håndtasjen her, legger det under lupp. Det kalkin. Det kalkin. Hvordan kunne du vite det? Jo, vi så ikke at det her XY-kromosom, altså det er kalkins. Jo. Så du, det i hver kikne og i tunne liggame. Hver han øyneste kikne og i alle liggame. Kalkin hvis du kalkin, eller kvenkin hvis du kvenkin. Og det kunne der ongan tui brøyta. Hetta ein satans lign som gongur fyrir seg ut det, og som Nebo av toften hever åpna seg fyrir. Fyrir ein satans lign at et menneske som født som drangur og skjer morsten undan seg, at det knapplega ein genta. Det dronjabaten som gjeldt seg. Stakkala døyre. Og drongren ikke bliven en jenta. Hver kikna i hans kropp stadigvæk en mannfalka kikna. Og han kan få hormonvidgerer. Han kan få, du vorst, fyllast vid kvenlige hormonen så at, og halda seg vera kona, og du bare har lagt han. Du gjeldt han, du fyllt han ved hormonen, og du sier vi han, og at han nu kvenkin, det han slett ikke. Det er han ångantui. Han er ångantui kvenkin. Du kan skåre han til en operasjon 3, 4 og 5, og operera mauløyv og skøy og punteran. Han fer ikke mannasjukene nasta manna. Han fer ikke eggløsjen. Og han ikke en kona. Det er han ångantui. Det fakta. Og at standa og overhøv tja pastoren og i Nebo av tofton, tja dem en eldstu og i Nebo av tofton, at lov en mann standa oppe. For det første be en mann tala, som en son som gjeldt seg, og snakkar om det som at nu han bliven en hån. Det fullstendig satanist, og her rett skøyt bort. Det skøyt bort og i høtten hon ut av Nebo av tofton. Det devil rent. Det hva det er. Det altså hva det er.
Hvis det noen eldre mennesker som ganger her som ikke sutja det, og som ikke vilja sia det, skammer det kunne av det kan reivrenda pakk. Det andalige homoseksuell, og han som fora det kunne inn i endatarmen Satan sjálvur. Og han gjør det i kærløkans navne. Hatt ikke kærløkje. Hatt lign. Hatt ikke annet enn lign. Det er hva det er. Kanningar visa til jeg har vi hukt etter nekvetters ned ut i netten om sørstene. Til kristner, doktorer og høgtlærde laknar som kommer ut og ærlige, du har tårast, det er tar feir. Men tar vita sannløkan, men det er en agenda, du vet hva en agenda er. Det er en agenda som avviser i heimen og en elita. Frumørarar, templarar, og Oddfellow og Lions og Kivanes og alt annet bras som alt samanrotta hvordan øydret Knights of Malta og Knights of Columbus og ditten og datten alt under pavanen og drottningen i Englandet bretska konghuset øysne parster av snær. Men så det 300 utvalgte øysne handelsmenn og hakstandande tar større heimen av seg veier. Og tar her en agenda, nemlig av fyrsten her, at det LGBT og alt det svanse skal trustast inn. Tog jeg tar mostar som Satan, sier de det. Det han som sier de det, det han som vil det. Jeg gav til at det aldrin. Men særlige kanningar viser til at det finst ikke liganligt. Ikke av nøkron støy, ikke DNA, ikke i kromosomen, ikke i kinskøknen, altså, som kunne være vanskapt. Støynene innenfor, eller lingren helt lojtil, så kunne de operera, liksom, hjelpa til at det her, nu ble det ordentligt. Til utviklingen, han kanskje sin vannskaptur. Akkur tonger innanfyr, eller innanfyr. Man kan hjelpa til sånn her. Men det bare til å hjelpa til. Hjelpa til. Du kanst bare hjelpa til. Du kan ikke brøyta. Du kanst ikke brøyta til en kvinne hvis du føddur kalkin. Du kanst føla det som det. Du kanst proppa det vi hormonen fra hinn og kinen og ditt og datt, operera. Du vil angan tog anna enn gjeldur og lagtur. Og her trett, jeg sier det akkurat som det at en maver som skår undan seg og spelar kona, han en sodomittur. Og han er 8 gjerra. Det det øyneste som kærløyge til å si sannløygen som han er. Han er 8 gjerra. Det å få skile på sine kjensler. Hvis han hever gjeltse, så han lagtur. Men han og verer en dronker. Han født dronker. Og en jenta og verer en jenta en født jenta. Det altså fakta. Det visste ett kvart menneske i fargen. Bare noen høyt få år atretter. Men nå det blitt indoktrineret av fjallmilen, av en konstantare indoktrinering og agenda, som nå tykker digas i fargen. Og som drangeren her ute, han som skår undan seg, han helt omkring rastevn i havn, fullt av unge folk kom og lurt etter honom. Og halte han være helt fantastisk at han tårer å komme ut, og han nå blevet til jenta, alvara, og papi hans halte han være jenta, og han stod i nebo, og sier det, og han ikke sier nække med det. Gjev meg kraft, folkens.
Må god i himmelen og møta dekon. Må god i himmelen og møta dekon. Må god i himmelen og sutja nøy til dekon ut i nedpå av tofton. Og takka skølen av tykkara starblind og eion. Og skoina så til jaus inn i tykkara myrsk og hjørsto. Jeg sutja dekon alt somol, og kjenner tykkara tøyper, tykkara smål, konstanta smål. Det verskar alt så på det ikke. Og det alt somol pengagrusar som jeg kjenner. De aller fleste baptister som jeg kjenner pengagrusar. Det det som du brenner for det. Og det elsker ikke Guds år. Og det elsker ikke sannløkken. Og det kjenner han slett ikke. Det halda det kunne være elskende. Det kjenner slett ikke kærløkken gang. Hadde han falskur kærløkke. Som gav tykker at her. Hadde slett ikke Guds kærløkke. God gav tykker ikke at her. Nek annet her at vi skulle elska öll mennesker. Øysene de som fullkomlig blinda og ferdig ut i dette, øysene besett mennesker. Vi skulle elska öll mennesker, inntil det sørste. Vi skulle vilja dem det beste, og vittna for dem, men det gjør vi best ved å si dem, til det som stender i skriften, at tala sannløygan og kærløygan. Men at dilja sannløygan og halda tævera kærløygan, det ikke kærløygan. Det sjálvselska, det ræv og skuita roi, det starr blindløyge, Og det viverande så utviklet, så kan man, det eneste man kan kalla det satanisme. Kyrkjer som blastempla og åpna samkommer som åpna fyrir sodomie, sodom og sint, og ikke prætika imot sodom og sint, så som Guds ord talar, og i Rom 8, og 4 grunn 6, og Titus 8, og 4 Timotheus 8, og i tjøkken Mosebøkene er øysene, særlig Rom 8, pura grøyt om at det her, at det frafall, og at det 4 grunn 9, første Mosebøk 9, man, ja, om Sodom og Gomorra. Hvis tid ikke vakna nu ut i Nebo, jeg sier du kan hette i kærløyga, hvis det nekker at du som lurer etter meg. Hvis tid ikke vakna og for å tala Guds ord, tala og lesa Rom 8, 4 grunn 6, 9, første Mosebøk 9, sæklige og en røynare bøybel, første King James. Her som døyde sodomitter, ikke kaldskøtja. Så var det Sodom og møgnehøyder. Og Sodom og anden kommer skåla inn og til møgnehøyder. Og her som det hender, her var det ødel etter ta Jesus kommer atter. Det ikke øyne av dere som avgjør frelstor. Ja, frelstor, du kan ikke missa det. Jo, det var ødel etter. Det var ødel somol etter. Minnes ta møgne år. Da kommer det til å finne det og tog at det er øyne frelstor, avgjør frelstor. Det var en satanslig. Og tenk hva det er. Og en satanslig. Det er ikke utan grunn at jeg ikke genge og ikke ferdig genge til nekra babsa møgnehøyd, nekra han tog. Så at tid skulle avværast bare bønt framan av, og få vita sannløykan bønt framan av. Jeg hukte etter en kvenlig lakna for en av vigestøyene.
hon äter Michelle och ett landa. Hon var formöver i omkring kristnum fellesskapet till att hjälpa ungdom och bötnen som vill konfrontera vis ner om det nu är tvärkint och om det inte skulle opereras och allt det där. Att rådgöra dem, inte göra det. Du vill omgående hit kinne. Men hon kan inte virka som lakne. Men hon säger till att hon vet, hon är lärst och vill lakne, virkande lakne, och hon lukkar väl lärt som nekar lakne. Nekar lakne i huvud, hon vet allt om det här. Hon säger till att du kanst inte bröjta kin. Du kanst gjelda ett människa, du kanst fylla det vi hormonen och kinen och få det att føla sig ännu mer som om det är hit kinen, men det är det omkant. Du kanst bröjta kropp och du kanst måla och bröjta, du vet, fylla det hormonen och allt det där, men för tjeckna i kroppen är stadigväck det kinen som du har fötter vi, eller som du har fötter som. Och hon säger också till att det är då och i anatomien är det moner. Hon säger till att skalt här och skalten är det tvärkuler. Ta det är av kalkin. Tvärkuler som spänker fästar upp i som gör att kalkin klarar lite mer, nägt starkare. Där spänklar är nägt kraftigare och tror att kalkin är 25% starkare än kvankin. Det är det. 25%. En fjärring starkare. Tu vi kallar det starkare kinne och kvankinne, det vojkare kjere. Det är vojkare. Hikker du etter en kvankins skalte, så är det kulnar kjær. Det är du kjær. Och hon säger till att egentlig är det så, tar som granskar till att kunna täcka ett kvart bøyn och i kroppen från kalkin och kvankin och suttja till hormonerna. Han låg till kvart, större vid kvart, demoner av kvar i bøyne, demoner av kvar i kjekno, demoner av kvar i kjekno och i kroppen. Och så snackar de om att han är kanske en kväntjins höjla. Tror inte vad det så. Tror inte vad det en kväntjins höjla. Det som du har fötter som till god skapte som. Och det att du följer det som hit. Det bor bara till en sinne till ett eller annat hänt vid där. Du har kanske blivit traumatiserad av vår Ettla alloppen av ett anton och i bandömen medan du över baden och alloppen. Kvar alla här stunden brattnagare. Eller så tekniserna, så tekniserna tja det är fra alla sig badna teknifilmer där tar demonisker. Tar demonisker. Det vad är det? Men jag vet inte att det är som teknifilmer kommer från i Amerika. Vad är det öter? Jag huxar inte om att det är. Ötland är inte Hollywood, tror jag annan. Samma ger, du kanske minst, det gläpper mig på nu. Men det är också i Amerika som framlöjer alla tecknefilmer och sånt. Men du är alltså skaptor. Det kan du är. Ja. Salmer 133, vers 13. Tu hevur åt moine nøyru. Tu hevur dekka meg og maurløyve maurmoinar. Jeg vil prysa at her til at øttalia og undersamliga gjørdur. Undrunar verd verktøyne, og til salmoin void helt vel. Mot tilfær var ikkje fjalt fyrir her ta jeg var gjørdur og i London. Og kynstrelia virskavur og hinnom lagstu parstun gjeraren, her moinar egentlig vi maurløyvene, og i tu som ikkje sast. Tunni ei og sau mot tilfær, enn verande aufullkomen, og ui tunni bauk var allir mine limer skrivair.
Alle mine limer var skrivager. Og det DNA. Det bokstav D-A, B, D-A, M, D-A, det bokstavar, og det er så fint, to hever en kodo, som to. Brøyter du, teker du en bokstav vekk, så brøytes du. To skrivaver. Det er Guds kunnløgjes, to skrivaver. Skaptur til en kåta, til kåtaver. Akkurat som programmerar tar gärna kod och så färd den av sig utkjent och ta händer. Det var kodaver. Och det är inte kom jag så självon. God och skapte. I sidar fakta. Och i tunne bok var alla mina limer skrivager som i aframhalne var evnager. Ta och som en vär angena ta men vär. Avren tar var evnager det var så var det skriva. Det vill säga, i DNA och i sanen, så bor det långt här. Och du följest, annan kvar som kalkin eller kventin, och det är det som du erst. Kanst du ångan du bröjta, lät ångan se där du kan bröjta det, helter inte i ögonen med kjönshuset eller under babsasälde. Och ja, det är det så långt för en gåtäcka och läta ljaua ut i nepo, skammet det kunna ut i nepo. Ma god, herren god, standa det kunna möte, må tid hava god til tykkara motståman ut i nepo, til eldstå og pastorar ut i nepo. Inntil de vakna. Må tid oppleva til at Guds nærvera forsvinner i øyna tog. Inntil for å søke han og grunte iver hva til færre avløy, tjatikon. Og bøtja tykkara knø og færre i bøn og be om god om fyrirgjeving at det løyva falslære og lign at ljaua ut tykkara mytto. Må Guds nærvera og Guds varme og Guds frier ta komme atter. Inntil ta må Guds standa til kunne møte, til grad blinto, reivrento, asen ut i nepo, og i Jesu navn. Amen. Hva som Satan egentlig gjør, han røyner å få til kristne at halda til at tar synd til Guds skyld. Og tar født så. Så vi vet at vi er som vet at det. I alle fall, det er ganske nek som ikke vet at det, men jeg vet, jeg forteller der til at sodomi er synd, med vår manne. Hvis du overhøver hever nekere respekt for Guds året, og kjenner råvare brev i 8, og 4 kring 6, 9, og 1. Mosebok 9, hvis du nekere viring for Guds året i overhøver, hvis du stand tryggvann, så er du viring for Guds året, og så måste du kjenne at det her. Annars er du avlysen, og legger han 20 Guds år, hver er så myndeløs, hver er så tydmyndeløs, hver er så ivet der. Er du så verdt å være en pastor eller en eldste i overhøver ikke? Kjenner ikke Guds året en gang? Come on, to en trumpor. Skamma deg av. Skamma deg av. Du ljóta asen du erst. Satans post. Du er satans post hvis du spelar eldste og pastorer og ikke kjenner og elskar og lærer hos år rett. Men satans vika profeter hva det erst. Han gjør så vel å vende om. Grønsan er her. Her er sodomitter. Og vi så inn av tog transvisitter. Transvisittar. Det er det som Bibelen kallar kvinnolatier. Effeminate. Effeminate. Grundåret hever vi at gjøre at en mævor gjør seg bleitan, gjør seg kvenlian. Tu er det kvinnolatier. Norska King James, som er tutt fra King James, som sier kvinneaktige. Det er menn som gjør etter for en frosting at gjør seg bleitar og spela kvinner, men du er ikke mævor. Du er ikke å gjøre til å være mævor. Det er det øyneste du har å gjøre.
Mille grøntsaner her, mellom kinene. Eller grøntsan, sinta grøntsan. Så du mittest avlevna at det utanfor grøntsana, så her det som innanfor grøntsana. Men vi så av tog også transvitisisme, eller hva man skal kalla det. Men en tranni skjer undan seg for å spela som han eller hon hitkine, og kan så bare være sammen ved samme kinen som han Og så det sodomi. Gjør han neka kinsligt du var en mævur som for å spela kona bjauva seg til menn, så det mævur vi manne. Og til sodomi. Og til fordømme Guds år. Og sier til at han som gjør det til arv ikke Guds rydtje. Det som misbrukar sitt lika, misbrukar seg selv i mannkine, arv ikke kongadømme Guds. 4 Korinter 6:9. Det grøy til alle. 4 Korinter 6:9. Vita at det ikke at hinn eurat vois og skulle ikke arva kongadømme Guds. Vær ikke vidløyter, kvørste siløysingar, kinslitt, siløysingar, eller avgodadiskarar, eller hårdønsfremjarar, at du kinslitt, eller kvinnolatier, kinslitt, til trannis, eller misbrukarar av seg sjølven vi mannkjene, til egentliga sodomi. Det som de kallar er samkjentur, ongen samkjentur, ongen føtter samkjentur. Sinne og kjenslen fannet av leie, du spalt ved nekka, du åpnet til sinne for nekka, du fannet halta at du nekka, men til en likn, du det slett ikke. Etla tjauar, etla goyrir, etla drittjumenn, etla ilmælesmenn, etla peninganøyarar, skulle arva kongadømme Guds, det arva ikke kongadømme Guds. Vi utanfor det. Dette stender altså Nya Testamentet. Og jeg trykker vi altså Guds åre. Bokstavliga. Bokstavliga. Ja. Og Romerbrev i 8, at du kan tro vi til òsne. Lett ikke skjøyta. At hei fører fra til naturlig omgåelsen og alt det. Rom 8. Fra 25. Hver brøtt og sannløyga Guds ivrugana liggen, og tilbøy og tæna av skapningen med møyre enn skaparen, som velsigna av om over. Amen. Av hese grund gav Gud tar opp et ringon listun. Ty a sjalt tar av kvinnor brøtt og tæna naturliga brudje ivru i hatta som i møte natturu. Og som løs øysne mennene, vi får så vite hva det i møte natturu, det sama kyn saman. Som løs øysne mennene ferande fra til naturliga brudjen av kvinnene, brent og usynne gyrnd kvar mot i øren, men vi mannen virkande hatta som av sømelet. Jeg leser altså ur Guds år. Hetta Guds år nedpå. Det er drumpar her ute. Smuilande drumpar og klaunar og klottar. Iver øyna strøypo. Stendur spiller musikk, spiller, syngur, og smuilest og spiller klaun. Ivri hatta som i møte noktur, ja. Men vi mannen virkant hatta som sømlet, og møte kan du seg sjálfun til virlega, endurgjald, vittlosynar, som hørselig til å få et virlega og et endurgjald for sånne vittlo. Hva det for en vittla? Vittlo. Vittla til at man får en trygg og en liggen. Det alltid. Det det alltid. Og klistrar i bøyblen, Jamari. Det alltid, ja. Bøyan jo. Ja. Nei, det Guds år, som dommaren.
God kommer att döma efter sån åre. Det som Satan vill, till att snuita dekon, iver du varst. Snuita dekon, forboi, det som de vita ja, sodomi, med, ja, till fortjärst. Ja, men hvordan så vi øynene som følelse, kanskje han fødder så, og så alt det der. Og lett dere få kærløkene inn, snakk om kærløka, og kanskje han kanskje gjøre så, hvis han kan gjøre vitta. Du gavast, det er tunge krosser, ja, det har jeg alt sida, som snakker vi om at det er, folk som man ikke vita. Hatt en tunge krosser som de bæra. Hatt ikke en krosser god og lagt av det kun. La nekran. Hatt en vitt løying. Hatt en liggen som Satan har fyllt inn i sinne, hødde. Til øyne, til bære her der bor. Det bor omgære stande. Det som så hender til at Satan ferdig kunne gavtaka det som bort til søgne av. Og ta henne finnes ikke kunne gavtaka det her, kunstgjøre vittøy, født så, tunge krosser å bære, han skapte så, og nå han blivet en hån, og vi må elske han som han så det langt og drutjen. Bøya nå. Og så kommer andre som sier bare til, altså, min kinslige tra etter samme kine, bare født, jeg oppdaget at det var 5 år, det begynte jeg å føle meg så, og ja, så, ja, hver, ta det langt å komme inn. Så kommer Satan inn i møgnøtten kjattekon. Under bannaren om kærløyga. Og det ikke kærløyga. Jeg gavtek at her ikke kærløyga. Det sjåls kærløyga, og det blindhøyt, og det borthøyt. Borthøyt. Jeg vet det Det skulle skammast av, det skulle avdukast og konfronterast. Og jeg har det sånn at jeg snakker ikke vi nekka konefolk om at vi nekka konefolk om at det på 2-mannshånd. Og konefolk stegger meg nu, hva sier du? Jeg vet vel hva det hva frøsting det Jeg snakker ikke vi snakker konefolk om at det Jeg la vite hva pastorer. Altså, hvis det pastoren, eller onker eldste spyr meg, ja. Lett dere ferdig her til Sojis. Jeg kan gå snakke vidt om at det sier det sannløkene. Annars gjør jeg bare video, så har jeg ølta. Alt landet. Ikke bare tid, men så det tid bare et fuglaskrumsel. De var sett fram som tar ringa eksempler. Som alt skulle hitje etter og størsa vi og ikke gjøre lykka som. Og kvart ungt menneske som føler seg som hitje inn og alle skjer undan seg skal bare få vite til at du har troen i liggen. At det Satan som renner lumpa det. Satan vil øyledja det. Så jeg har hukt etter ned, jeg har hukt negv inn i neten, og bare for å sette meg inn i at det er rævelige negv, som at han har til å operere seg. Og det at det var slett ikke til rette. Og hadde det der ringt åren, så får det der kvena variatene. Det var ikke lukkelig. Så det fungerer slett ikke. Fungerar slett ikke. Altså, om det så vet jeg at jeg bare skal undan seg, eller gjelte seg, og du varst, ja, men så kan du ikke. Og du skapt som det kjennes som du skapt som. Og til øye du at virka som.
Og du ikke blevet til hitt kine til du skulle undan der. Og fyllt i hormonen. Det skal større brøyding til enn det. Og til en brøyding som ikke mennesker kan gjøre. Ikke mennesker kan, ikke lakne, ikke vidger kan gjøre til hitt kine. Da kunne ångan til brøyda kromosomen ut der. Aldrin. Eller DNA-i. Det kunne ikke brøyda en mann til en kone. Så at det er simpelthen en kona som virkar, og som er en kona, akkurat som en annen kona. Det er det aldri. Det er ikke godt. Angelakne av hjørne kan teka godt sted. Her må du bodja det kun. Det er ikke spett jo i. Gjør så vel. Trøtt, at rett. Som jeg hører folk sia. Typiskt religiøst, avblust, avvidande, avhugsande. Til det at det er også om at her at mennesker føler seg som ikke kynne eller liv i Sodom og synd som en kross. Og det er også om det som til en kross som de må bære. Det må du ikke sige. Så du, oi tog ligger det god og lagt det til at det. God legger ikke av folk. At de føler seg som ikke kynne. Det er ikke god lagt av et øyneste av et menneske. Det er Guds spott å holde det og sige det. Guds spott er ringeste slag. Det er ikke gode skiltene for satans arbeid. Gjev meg kraft, folkens. Forstanda det ikke til at det alt det snakket er en liggen? Det er en liggen. Det som føler seg så har tro, det som føler seg så har tro og en liggen. Det føler seg så tog at de i sin hjerte trykva og en liggen. Og tåra løysing er ikke langur borster enn så, at de innsøkja hetta som øyna liggen. Det er en liggen så han ut tåra hjärsta, og så er det spunner rundan om seg liggenene. Hun kommer inn og de tryggvenne, og så kører det. Det er Satan som teskar. Satan som teskar. Du erst samkyntur. Det er han ikke. Det er ånden. Ånden er skapt av samkyntur. Ikke ånden. Loika løyte som nekkar er skapt som mordar. Loika løyte. Og loika løyte som nekkar er skapt som badnamisbrukare. Loika løyte er nekka menneska skapt samkynt. Det føles så. Tog at det er og i avlei, og i kjenslo noen, og det er i avlei, tog at de trygg for øyne liggen, de halda øyne liggen om seg selv. Men tjattenen, det innaste og i tøymon, er ikke så. Hver, og i DNA og kromosomon, og i hver i kjekno i kroppen, at det bor bare i kjenslen, og kjenslen føler seg så tog at du helder det. Du helder det. Alt annet som du føler det som om, du føler du har ringa kjølsmynd, du føler det, du undluta kjensler, du har ditten og datten. Hva er det? Er det at du har vært en annen? Nei. Hvis du får det suttja til at det er bare noe som du helder, og du gjever til i møtspill, nei, det er ikke så. Nei, det er ikke veldig. Og du ryser det opp om til, og truster det vekk. Så opplever du til, hva er det der? Hvor har vi falt med så? Hvor har vi falt med så illa? Og i øyne tog. Tog du helta det her? Ja. Det var støynbort. Det må jeg gjøre oss vi halta. Ja. Det var støynbort. Det må jeg gjøre oss vi halta. Ja. Det var støynbort. Det må jeg gjøre oss vi halta. Ja. Det var støynbort. Det må jeg gjøre oss vi halta. Ja. Det var støynbort. Det må jeg gjøre oss vi halta. Ja. Det var støynbort. Det må jeg gjøre oss vi halta. Ja. Det var støynbort. Det må jeg gjøre oss vi halta. Ja. Det var støynbort. Det må jeg gjøre oss vi halta. Ja. Det var støynbort. Det må jeg gjøre oss vi halta. Ja. Det var støynbort. Det må jeg gjøre oss vi halta. Ja. Det var støynbort. Det må jeg gjøre oss vi halta. Ja. Det var støynbort. Det må jeg gjøre oss vi halta. Ja. Det var støynbort. Det må jeg gjøre oss vi halta. Ja. Det var støynbort. Det må jeg gjøre oss vi halta. Ja. Det var støynbort. Det må jeg gjøre oss vi halta. Ja. Det var støynbort. Det må jeg gjøre oss vi halta. Ja. Det var støynbort. Det må jeg gjøre oss vi halta. Ja. Det var støynbort. Det må jeg gjøre oss vi halta. Ja. Det var stø
Så er det frøyer. Det er ikke langt vekk enn så. Öll uppleva såret. Og i sykene, at det ikke er få om skruene, som han sier, det er få til propper i. Og så er det til anna, til imist. At det ikke en krosser som godlegger av folk. Det er det ikke. Det måste du ikke sige. Skamma de av til en blåste drombor, som du sier så. Du er fullstendig skralt humor. Det må jeg sige. Skralt humor. Skralt humor. Fattar vit. Og så tås det om Paulus, at han ber trudja for Jesus teka en angel, en satans angel som slapp slå han burstur. Og de fantaserer hva det er. Det stender ikke hva det er. De fantaserer at det er noe sjuka, og et land. Du skjønner hva det er. Det var ikke bare viten til at det er en satans angel, og sender på satans, som benker i han. Sødna Korint 12:6, og fyrir at det ikke skulle være opphevjaver oppå mat, jøkken rujtjeløyken av oppenberingen, var det givin til moin ein tornur i kjøtet. Han sier ein tornur i kjøtet. Ein tornur i kjøtet er et uttrykk. Du leser om at her i Mosebøkene, God sier, hvis det ikke råk og fudgjentene ut ur Kanas land, så skulle det være tøymen som tornur i kjøtet, som skulle prika der, gjøre det for seg. Men God sier hva det skulle gjøre. Tøy skulle reka det ut. Sjálfur. Og hikk, jeg skal si dere hva dette er. Du skal gjøre dere vid i botland. Det gav god mer 2003. Var det givin til munnen tornur i kjøtet, det er nekka som du vart ilt av. Det er ikke til at han hei en illan anda i kroppen. Iver, høver ikke. Paulus hei han illan anda, først i andan etter kjøtten og nekka. Men det var en ande satans som slapp at Geron for tre, her som han får, han kom til en boi, til en nasta boi, atlasen her som han får, her kom motstøva. Forfylging. Og ta han forfylgingen slapp at vera fyrir halda han lutlan og seg sjálfun. Ta han var lutel, så var Jesus staurur i hånden. Hatt det som at det betyr. Hatt det omkant i horst, hatt det høyre du ikke og gjennom misjonshuset. Sørste fyrir prætika i hatta, det var misjonshuset av Glivron, hørte ein prætika etter religiøsa, svanse, satans liknina, og fyrir ut av vesmenan tala i, og be til god om å slippe øyna fyrir løyvene sier sannløygan om hatta og Glivra misjonshuset. Og så tar jeg dem opp atter, da ble vi byggen, kan du ikke tala nasta sunnekvöld? Jeg sier ja. Og jeg taler om samme evne som en liknar jeg taler om sunnekvöld 4. Taler jo samme evne. Men ta gav dem sannløygan. Sannløygan hetta. Og for at det ikke skulle være opphevet opp på mat, jøgne rujtjelig løygan av oppenberingen, for han skulle på hastavur, var det givin til munnen en tornur i kjøttet til nekka som nøyveran, plavaran, sendte på satans et benka med, at gjerne for tre, gjerne møtstøvo, at ikke skulle være opphevet opp om mat. Det forfylging. Til avfrier fra satans folke, for at han ikke skulle være opphevet. For dette ting, at han tar forfylgingen, for dette ting, be herran trærøyser til trudjaferer,
at han måtte færa bort fra meg, en angelen, en ytterlig anden som slapp at herje han. At det bare skulle stegga, herre, tekka det bort, at det bare gjør meg fortsatt. Og han sier vi meg, hva sier han? Min nøye tilstrekkelig tjat her. Tog at måttur min ver gjørdur fullkommen og i veikløyga. Hva Guds nøye? Det miskunn? Studera du hva Guds nøye så det Guds kraft. Og hva sier han? Paulus sier til dømes at han virka mer enn alle hinner apostlaner. Tau ikke men kvært. Men Guds nøye vi mer. Guds nøye høyla andans fytling og kraft og hjelp i tjenestene. Det vil si, Satan kom at djevne med utstå, og det gjør det han bare. Men Gud har lagt nekka ned i Paulus, som hvis han brukte det, så var det tilstrekkelig. Hinda Bibelen sier no mykje. Og så forstod jeg det som Paulus, jeg giv der nøye, og ta forstod det som fyrtjeving og miskunn. Det blanda nøye miskunn, to misforstod det der. Paulus, jeg giv der nøye, nu gjev der ikke møyr. Og så halte det til at Jesus har gjort han sjukan, ta rannur egenon, og han var alt møv skrøybelir her, og Jesus ikke ville grå han pissu på bor. Satans lignen til trykva. Ratta oralja her mun nøye tilstrekkelig. My grace is sufficient. Det er sufficient. Det er at det røkker til nok til av det. Ikke til at jeg giver der nok og ikke giver der mer. Det at det som jeg giver der, bruker det, og det røkker så rævlig. Hvis du bruker det, så har du nok til at vinne oss ned. Det er dette mener. Mun nøye tilstrekkelig til det her. Tog at måttur mun være gjør du fullkommen i vøykløyga. Det vil si, ta medstående først, hun gjør til luttland ut her sjálvun. Ta øyde hva være, lett det fære. Men så ryser nøyen opp, og til holde anden ut her. Og så du sterskur. Vårt kvart, vi fære bare gjøre det her. Jeg vil se hva satans folk gjør. Jeg vil se hva der kom, dere må støyne med, lett å støyne med. Sett dem i fangsel, lett å. Så snart før Paulus bare, han stedte seg bare her og pratika i bare. Han brukte Guds nøye. Og han sette fangslig her. Han sette seg bare skriva brøvstein for, og prusa, og så kom hjertkjølte, og så sluppte det ut, så pratika der vi her. Han tok det bare snakk om. Sørst du at det her? Hatt det sannlig ikke noe at det her. Så ikke snakk om det at anker føler seg som kone, at det en krosser som god og lagt av i kommande. Det så blåst og bort, og gods spottelig, og til en satans ligning som du tror. Altså, det alt innvavstrei i satans ligning. Hva vil det kun? Det så ikke klart. Det trykker satan. Og det var satan jo. Nei, altså, jeg tar ikke virkelig sint og en større part av de tryggvann for. Det er så ikke. Så Johns. Jeg har sett alle tingene i King James-bibelen. God vurs meg her. God vurs meg her. Det stender oss i gjerningen av apostlene at da det kom om han her, så til Guds nøye som var given. Da så til Guds nøye som var given. Det Guds kraft. Karis. Det er mest altså, herfra kommer nøyegava, og det her, og nøyegava kraftargaver. Det anbøyene til å finne fra hele andan at gjøre gjerningen. Og til tilstrekkelig, bruker det, og du vinner. Og til det samme til mennesken som innvavstrei og satans likna to samkjentur. Du egentlig en kvinnesal fengt og en mannslikame.
Satans liggen ur enda i annan. Hatt ikke en krosser som god og lagt av nekran som helst. Skamma deg hvis du sier at det er. Det som sier at det er devilrent. Devilrent. Ja. Og da jeg sier sånn her, som jeg sier, Johanne, devilrent og drumpar, og devilrent, og Satan teker til nattan fra. Ja, det passer han til at brukar slik uttrykk. Til jo. Til vera til nattan fra Satan. Altså, folk som tryggva Satans likn og bliva vi, og ikke sleppa seg på rurtøy. Det har bruk for å få en framan av, og hjertestød, hjertemassasje, og bliva ruska til. Jeg gjør det til at jeg er egentlig gav ut. Jeg blir rett og slett uthångtur. Jeg gjør det middelspott, jeg blir gjør det spott. Tykker det vekkene. Det er egentlig så at det bare er som har noe vidt i høttene. Det tror jeg at det er passelig banslig. Trygg vi bare Guds år. Det er det eneste vidt i havet. De visdommer og ta vidt i havet. Det er ikke man selv. Jeg har bare tro Guds år. Han er våre mer visdommer. Fyrra Korint 8:30, men av honom er det til Kristi Jesus, som av god er gjørdur okkun visdommer. Jesus er min visdommer. Og han bor i Guds år. Og rettvis og halkan og endeløsing. Fyrir at sansverande som skriva stendur, han som rausar seg, let han rausa seg i herran, er rausar i herran. Han er alltid betalit. Legg mest til hva det sier, mun nøye er tilstrekkelig at her. Ikke mun nøye er der nok. Jeg har lagt en kross på at hette du finner bedre. Hette er lagt av til at du føler det som samkyndan. Og til god forbarmes i det. Ma god forbarmes i det som halter det her. Jeg tar ikke synd ut det. Jeg hører at fra kvarjen hjørne, og kvarjen leire, at det er som flertall i heldre kvarjen. Det er bunden av religiøsen lignar anton. Og det kjenner slett ikke Guds år. Må nøye er tilstrekkelig til her. Så sier han, løsnen ligger i tog østen som han sier her. Tog vil nekvelde rausa mer av vøygløk om øyne. Tog at ta vøyker, så kommer det. Ta i stersker. Hva sier du, Paulus? Stersker, vøyker, stersker. Ja, men du har jo tver naturer. Mest gledelig at vegna, når han sier, må nøye er tilstrekkelig til det her, du har måttur, kraft, Guds, Jesus Kristus, vi har gjort det fullkommen, og i vøykløyga. Ta i to erst vøykløyker nye karter, og gjever opp ut av sjálvun, ut av den egna, så ryser Guds kraft opp. Og i Guds kraft kanst du vinne av ötlun Satans allåpen, alt som det er. Kom bara sikrande jöken. Hva sier Romerbrevet? Vi er mer enn sikrarer. Vi er mer enn sigurs herrar, eller sigurs vinnarar. Jöken han som elskar jok. Måttur moin vil gjøre det fullkommen og i vøykløka. Mest, så sier Paulus sjálfur, mest gledelig at hans vegna vil jeg heldur rausa mer og i moinun vøykløkun. Og hette er i samband vi at bergjast møte Satans allåpen. Og han sier at det var som en torner i kjøtet, men til en Satans angel som bänkar han. Bänkar han. Det er han møtstøvan han alltid fikk. Han ble bänkar av boka av støyna og han fikk så rævlig møtstøv.
Her som han kom. At det ikke til at en ytler ande slapp av plava han. Og at det var bare Guds vilje at ytler anden han skulle bare være plavar en ytler ande. Det vil Gud avga døy. Gud vil ikke at 8 mennesker skal plavast av en ytler ande. Bygd om løsden fra tøy, så først du det. Og legg merke til at Paulus fikk en løsden fra Jesus. Til du ikke søtja det. Til du bruker Satans bøyblier. Åpne først King James og lese sannløygan. Min nøye tilstrekkelig. For at hvis det er tilstrekkelig, og så røkker det langer. Du brukte det for løyte. Hikk, det røkker et land ved. Bruka det nå. For at nøye miskunn? Nei, det er det ikke. Miskunn er miskunn, nøye er nøye. Nøye er kraft. Herfra får vi nøye gaver. Karis, det er kraft. Det er å si å bruke Guds nøye, så er det som vinter i seglene, og du har kraft til å feisa Satan. Å feisa denne Satans ångelen som benker. Hva skal det? Nå akta du med. Du bestemmer ikke med. Så sier du honom for han skal fære. Så er du vunnet. Paulus ville til at Jesus skulle gjøre alt fyrir seg. Men det som Jesus sier, var det at jeg har min nøye tilstrekkelig tjatt her. Ja, men hei han ikke finner nøye. Ta i tar så til Guds nøye som var given. Tar kom om fra Jerusalem og så her som Paulus sier virka. Ta så Guds nøye som hun var given. Ta gav der honom og Barnabas høyre og hendur samfellags. Stendur gjerningen av apostlene. Ja, så nøye er kraft. Du finner Guds nøye er så tryggvande til at sia Satan hva han skal fære. Reka han, det er som du skjelder en hund og først han akta. Du tåsar fast og bestemt, så aktar han. Satan og hans ytlo andar er hundar. Du har akta til hvis du sier om hva det skulle fære. Og Jesu navnet. Jesus givet der sitt navn, han har givet der sin anda. Du brukar det ikke. Det er problemet. Men jeg har givet der et her også. Just vel.